som begynte. Nei, men dette handler ikke om hvem som begynte. Byråprofil har helt klart vært viktig for oss. Fordi vi var et rimelig nystartet byrå, da vi plutselig fikk beskjed om at vi var kommet på tredjeplass i byråprofil. Og det gjorde at vi fra å være et litt gøy at lite byrå plutselig ble tatt på alvor av annonsørene. For annonsørene er opptatt av den kåringen. Vi gjør jo uken gjennom året for å bli best i byråprofil. Vi gjør jo noe for hele tiden å være gode i forhold til kundene våre. Men så skal det jo da måles. Jeg tror at noe av den suksessen Trygg har hatt har vært at den har blitt målt og tydeliggjort gjennom en sånn undersøkelse. Nå har vi jo blitt etter hvert åtte år på rad. Og det er selvfølgelig ekstremt morsomt. Det legger et press på oss. Jeg kjenner jo på det litt når det nærmer seg at man er spent. Det er nesten som man kunne si at det hadde vært bra nå for å få en liten smell, men på den andre siden så vil jeg helst slippe.